Sida Thelma. Kom det vondt? Nei. Det er derfor jeg skal gjøre det på denne måten. Det kommer til å gå super godt. Nei, da fikk jeg ikke til knuten. Skal vi se. Gleder du deg litt? Jeg gleder meg. Det er godt å få ut den tonna. Jeg ble så stresset. Stresset? Sorry.